jeg synes er interessant med å studere historie, er jo i bunn og grunn å forstå hvorfor samfunnet vi lever i dag er sånn som det. Og forstå de lange linjene og ja, relasjonene i verden og ja, hvorfor ting er sånn som det er i dag. Det som er veldig fint med å studere masterhistorie her på Universitetet i Agder, er at vi får tilbud om veldig mange interessante emner som gir oss en større forståelse for de historiske prosessene som vi faktisk studerer. Forelesningene på master er veldig annerledes enn på bachelor. På master er det mye mer samspill. Det er ikke sånn at foreleser bare skal fortelle noe om historien, men fortelle hvordan ble historien skrevet, og hvorfor ble han skrevet på den måten, og hva kan vi lære av det. Så det er et mye bedre samspill da, det er ikke bare sånn at man sitter og hører på. Og det gjør også at det åpner mye mer opp for spørsmål. Fordelen med å være i en liten klasse fremfor en stor en er jo at du kjenner alle du går i klasse med. Og det gjør jo at du blir veldig trygg, og at du har muligheten til å si noe høyt i klassen eller å lufte dine ideer om et eller annet. Så er det jo også det at du faktisk kan snakke direkte med foreleseren uten å føle at du avbryter han i et eller annet stort foredrag eller noe sånt. Men det er en veldig sånn godt samspill mellom studentene og foreleser da. Og de foreleserne som vi har er utrolig engasjerte og veldig, veldig flinke på det de foreleser om. Og det er jo veldig godt for oss elevene å vite at vi får en ordentlig innføring i det vi trenger, og spesielt det vi trenger å ta med oss videre da. Campus Kristiansand er jo også veldig historisk, i og med at det var gammel militærbase her. Det er jo også historisk fordi det faktisk var vikingbebyggelser her. Vi har en vikinggrav som ligger rett ved siden av campus, som trekker da lange linjer tilbake til kunnskap allerede da.